Kjære landsmenn, det er med stor glede at undertegnede som direktør for verdens desidert kuleste major i golfens verden kan annonsere at trekningen for årets utgave av 2016-utgaven er foretatt, og trekningen er bedre enn noen gang. Startfeltet er sterkt, og det kommer til å bli meget interessant å følge 27 hull førstkommende lørdag. Lykke til! Vi ses!